Trøndelag! For i dag er det én landsdel som står sentralt. Stikkordet er Toten. Og derfra kommer også Nagel. Ja. Hva er Totentempo? Jeg veit ikke. Nei. Vi får liksom roe oss ned, Gisle Børge og jeg i dag. Kjøre litt lågt. Ida, du er den yngste og nyeste skuddet på stjernestammen her. Ja. Hvem var det som oppdaga deg? Der var jo en Gustav og hans veldig gode makker Paul Håvard Østby som valgte å kaste meg for rolla som gromjynte i Urbane Totninger. Er det noen sak? Ja, og du har et forhold til Viggo, har jeg skjønt? Ja, jeg har jo forhold til Jeg har forhold til alle, jeg. Jeg bodde da i nabohuset når jeg ble født. Eller det vil si, jeg ble født inn i nabohuset til en Viggo Sandvik. Så jeg har faktisk fått dåpsgave til han og mor, ass. Så ja, det er vakkert. Men jeg kan ikke benekte det. Altså, jeg lurer på om det var ei sølvskje som jeg hadde vunnet i hopprenn. Men jeg må si, det er jo veldig lite mot de gavene jeg har fått av han seinere. Sånn rent gjennom Vadstena fikk. Det var bedre ord. Det skal vi sikkert høre mer av. OK, du skal få velge. Ja, det pleier å være smart. Det går fint. Tre. Tre. Oi. Sånn. Den mannen kommer snart til å forlange det, trampeklapp på at han velger blått. Ja. Ja, ja, og jeg tror jeg har et forslag her. Ja? Altså, for å ta helt ærlig, så tror jeg faktisk at altså, dette er en låt som jeg faktisk gjort som soloartist. Altså, litt sånn utafor Vadstena. Altså, hvis du har spilt på tangentene dine, Nagern, så altså, du begynner som du har slik budde i oppantall. Dette er strålende. Stiff for gulvet og nødet opp i jakka mi. Der var rødvin oppi sekken og ting fra Løitens brenneri. Du kavla hengeren ifra bilen min og knytta hardt inn av bensin og sa skal ikke vi rett og slett bare drite igjen den der fyrsinga, så ta oss en liten tur opp på Beito og slappe av med en liten aldri så liten portvin i stedet? Portvin! Du får være glad det var TV, dette her, for hvis det hadde vært radio, så tror jeg en del av poenget hadde blitt borte. Det er sånn å høre på deg, Gustav, så har jeg en mistanke om at du vokste opp i nabolaget. Ja, Gustav har 100 personer inni. Mange imiterer du? Det spenner jo ganske vidt, da. Liksom fra faderen til Ari Behn, liksom. Så ta en dyre, da.
Du, det han Kenneth, rett og slett. Men Ari Behn, da? Altså, Ari Behn. Altså, Hvordan du fikk den skjea, Gustav? Dette vet jeg ikke, faktisk. Ja, ja, Marle Lenin. Lene Marlin. Det er Malin. Marle Lenin. Ja, hvordan går det?